Foran kampen i går møtte vi en FKH-supporter som hadde reknet ut at det var 4% sjanse for at FK Haugesund kom til å rykke ned. Kanskje det var derfor FKH-formannen tilsynelatende hadde nervene under kontroll. Ja, de har egentlig vært rolige denne veka her. Nesten for rolige, men nå når jeg kom inn på stadion her, så fikk jeg det skikkelig, så akkurat nå har jeg det ikke bra. Nei, det var litt stille på spillemøtet, men da måtte vi løse det opp med et par gode nordnorske historier der, så ble det bra farge i ansiktene igjen. Tromsdalens strateg Bjørn Strøm, som har vært FKH-aktuelle flere ganger, og avtroppende trener Truls Jensen var klare på at kun 3 poeng var godt nok i går. Vi har vært mange år i denne situasjonen, enten på vei opp eller på vei ned, og da vet vi at de såkalte bunnlagene de vinner hver gang i siste serierunde. Og vi er jo per definisjon et bunnlag, sånn at vi må vinne i dag for å klare oss. Og det var Tromsdalen som kom best i gang. 18 minutter ut i første omgang ruller de opp på venstrekanten, og etter litt att og frem i FKHs 16 meter ender ballen hos Thomas Eide, som får stjernetreff fra 17 meters hold. 1-0 til gjestene fra Tromsø. 2 minutter senere var det FKH sin tur til å åpne skåringskontoen. Jonas Johansens corner ender opp hos Chris Bosniak, så igjen finnes det Ove Eike, og apropos stjernetreff, denne fulltrefferen skaper mye større stemning på stadion enn den første. Dermed går lagene til pause på stillingen 1-1. Foruten skåringene var gårsdagens kamp nesten kjemisk rensa for målsjanser. Dermed måtte vi frem til det 88. minuttet før neste farlighet ble registrert. Jonas Johansens frispark går forbi alt og alle, og da er det kjekt å juble foran en forblåste og relativt glissen østre tribune. 2-1 til FKH, og plassen er definitivt berget. Gledescenene var store både på og ut forbi banen etter kampslutt, og Chris Bosniak ga like så godt drakten sin vekk til Måkeberget etter å ha spilt sin siste kamp for klubben. Og det er alltid trist, men det er spennende så. Jeg kommer seg videre. Du får bare si lykke til i USA neste år. Takk skal du ha. Takk. Trust me, it feel good. It feel fucking good. Because the referee was not the best, and then all the lads showed a great attitude, and we worked really hard, and we deserve to win today. Nei, det tikket inn med deilige meldinger fra andre steder også. Så når vi skåret rett etter de fikk 1-0, så følte jeg at dette var god kontroll på. Vi gikk og pratet med motspilleren, og det var litt show ut på der i dag. Det var ikke så mye nerver som det roer seg etter hvert. Det var du som fikk mest jubel i dag, merker jeg, når de leste opp laget. Hva forklaringen er på det? Nei, der er voldsomt patriotiske i skuddene, så vet du. Så er det mange skuddespuer her, altså? Ja, det var en del. Er det en sånn egen fanklubb? Ja, om det fanklubb er fanklubb. Det kommer til å pleie i hvert fall å komme en del når det spiller, så det er jo kjekt det. Men hva synes du om at lagkammeratene dine kaller hårfrisyren din for sånn en gammeldags ABBA-sveis? Nei, jeg synes ABBA var noen fine på håret, det var ikke det.